ingen familie igjen, hun har bare sin tro. Men med Visjon Norge på TV så får hun iblant stor fint besøk av en svimlende rik predikant. Medisinske mirakler leveres på løpende bånd. Det fikser Jan Hanvold med hjelp av den hellige ånd. For farlige virus fra Kina som oppstår iblant kureres mot forskudd på 2000 kroner kontant. Liv bidrar gjerne når pastoren ber om kollekt. Og når Gud trenger penger, så vil han at alt skjer korrekt. Så han har åpnet en konto for å snarest få penga i havn. Og av praktiske grunner står den i Jan Hanevolds navn. Men du må ikke tro predikanten tar pengene selv. Nei, han har laget sin egen fordelingsmodell basert på etikk og moral, og det er første bud. 80% til Jan Hanvold og 20 til Gud. For selvsagt må Hanevold holde av litt til seg selv. For det koster jo tross alt å eie et høyfjellshotell. Klart at skal du ha en båt til en drøy million, så må du ha hjelp av en enke med minste pensjon. På TV så står han og ber oss å gi så det svir. For porten er åpen, og salige er de som gir. Mens de som er gjerrige havner et varmere sted. Og liv vil ha frelse og Hanevold ny BMW. Er du troende, stå for din tro, for da vil du bli frelst. Trolig av en som er troende til hva som helst. Gud utstyrte mennesket med anstendighet, kløkt og moral, mens Hanevold utstyrte